Heimen har stor betydning for de fleste eldre. Og det å kunne bo hjemme kan være med på å ivareta den eldre sin integritet og velvære. Og derigjennom oppleves helsefremmende. De siste 10 årene har vært en dreining fra å tilby eldre pleie og omsorg på sykehjemmen til i større grad å tilby helsetjenester i egen hjem. Den helsepolitiske målsettingen om at eldre skal kunne bo i egen hjem så lenge som mulig, samsvarer i stor grad med de fleste eldre sine ønsker om å kunne bo hjemme. Og forskning viser at de fleste eldre opplever hjemmen som den beste plassen å eldes. Så frem de får den hjelp og støtte de trenger for å kunne bli boende. I dette prosjektet vil det utvikles kunnskap om hva eldre selv opplever som viktig for å få flere gode dager i egen hjem, og hva for betydning heimen har for eldre. Siden skrøpelighet og sansetap er faktorer som påvirker livskvaliteten og mulighetene til å bli boende hjemme, vil dette ha et særlig fokus i prosjektet. Det vil videre bli utviklet kunnskap om hva for faktorer som kan forutse flytting til sykehjem, og hva som karakteriserer eldre mottakere av heimetjenester som søker plass på sykehjem. For å utvikle denne kunnskapen vil data bli innhentet via intervju med eldre som tar imot heimetjenester, og IPLOS registerdata. Prosjektet har et helsefremmende perspektiv, der hensikten ikke bare er at eldre skal kunne få flere dager i egen hjem, men flere gode dager i egen hjem.